Store stima utfor her, he? Makrell. Får du makrell? Ja, få se. Du kaster bare ut, ja. Hæ? Er det det, ja? Men det hopper jo overalt. Der har du den. Jeg ser den, jeg ser den. Oi, se stimen her. Tar du den på denne siden, så vi får se. Her kommer den. Sveiver den helt opp til deg. Den var større, ja. Den var mindre. Hold opp. Hørte du? Det har du aldri fått før. Jo, ikke. Linda får makrell for første gang i sitt liv. Makrellstimmene står i kø her nå.